Økt ombruk, som vi snakket om i dag, av både bygg og bygningsdeler, er avgjørende for å nå lavutslippssamfunnet. Å tro på kort sikt, det tror jeg er det viktigste vi gjør. Men det er jo ikke alltid lett, da, som jeg har sett, når bygningsmassen verken er lagt til rette for endret bruk, eller ombygging eller demontering. Men det har imidlertid Bærum Eiendom og Veidekke bestemt seg for å ta tak i. For når Oksnøya senter nå bygges, så er et av innovasjonselementene der nettopp det her, å bygge for demontering. Og det er det Nils Nilsen, som er miljørådgiver i Veidekke, som skal fortelle oss litt mer om. Så vær så god, Nils. Feel free. Ja, da håper jeg dere hører meg, og dere ser presentasjonen. Alt er bra. Supert. Da skal vi gå videre her. Skal vi se. Oksnøya senter, vi er jo nede på Fornebu, og jeg sitter nede på kontoret der, og de bildene som var i forrige presentasjon, visste det jo sommer og fint på Fornebu. Det er ikke så veldig varmt og trivelig her akkurat nå, så det er ganske kaldt og surt, men vi bygger for full fart. Fornebu er jo delt med noe som heter Fornebu-ringen mot Nansenparken der, og byggetomta vår er innenfor den blå ringen som man ser her, som heter felt 9-7. Sånn ser tomta ut med et bilde tatt ut av en drone akkurat nå i disse dager. Det vi kan se her er at man har nederste bygget til venstre der, det er, skal bli skolen med idrettshall som er i området her. Den store plata som er øverst der, det er bunnplata for bo- og behandlingssenteret som skal bygges. Og det som vi ser det tredje bygget der er barnehagen som drives og bygges nå. Sånn ser barnehagen ut akkurat i disse dager. Vi driver på å heise på plass prefabrikerte fasader her. Vi har, som var nevnt tidligere her fra Bærum kommune, det er en tomt her som vi har en skole med 1050 elever på. Vi har en barnehage som skal være 300 barn i, og vi har et bo- og behandlingssenter, altså tradisjonelt så sier vi vel gamle hjem, med plass til 150 beboere der. Som man kan se på illustrasjonsbildet her, så vil det være grønt tak på den barnehagen. Vi vil ha solceller på de to andre byggene og litt sånt. Under skolen her så blir det en flerbrukshall, idrettshall, og det vil være en fotballbane utendørs her. Under det bo- og behandlingssenteret så vil det være en parkeringskjeller, men sånn som man har snakket om tidligere her, så det prosjektet her blir å ha veldig få parkeringsplasser, totalt litt over 100 parkeringsplasser, 127 tror jeg da. Og det må man jo si er ganske få når det er så mange folk som skal være på det bygget her. Miljøkravene og tingene til det prosjektet her, først og fremst er BREEAM Outstanding, som er høyeste karakteren i BREEAM-systemet. Prosjektene skal være future-built forbildeprosjekt og skal ha da 50% klimagassreduksjon totalt. De er energiklasse A. Vi skal tilknyttes lokal fjernvarme og fjernkjøling. Den lokale fjernvarmen vil vi bruke til neste år til byggvarme og byggtørk. Per i år så har vi ikke energisentralen på plass, så vi har dessverre ikke kunnet bruke den i år. Men i år er det ikke veldig stort behov for byggvarme og byggtørk. Alle byggene skal være nesten null energi. Det medfører jo at vi må ha solceller på taket på to av byggene. Det tredje bygget barnehagen, så har vi et grønt tak. To av byggene våre her er massiv trebygg, og alt av plaststøpt konstruksjonsbetong som vi bruker her, det er ekstrem lavkarbonbetong, som da klarer den ekstrem lavkarbon-ekstremklassen med god margin. Kravet til klassen er på 120 kilo CO2 per kubikkmeter, og vi har en EPD som sier at vi har 100,5 kilo per nå. I tillegg så har Veidekke på eget initiativ i prosjektet prøvd å få til gjenbruk av hulldekka fra regjeringskvartalet. Jeg skal komme litt mer tilbake til det. Det er jo litt interessant det også. Men så demonterbarhet. Barnehagen, vi tar startet der først. Så går vi kronologisk oppover der. Barnehagen er et bygg som har bæresystem av massiv tre. Og har noen få ståldragere, men de fleste er limtredragere. Dette skrus sammen stort sett. Som vi ser på bildet her, så har du stålbraketter som man skrur det sammen med. Og du ser på bildet til høyre at man har innfreste spor til braketter som man monterer det med.
Dekkene og takene i det bygget her er av massivt tre. Vi har også søyler og vegger som er løftet og skilt fra dekket og underlag og skrudd sammen fra siden. På fasadene så bruker vi prefabrikerte stenderfasader med tre stendere faktisk. Det blir likens fasadeløsning på alle tre bygg. De kommer i ferdige moduler sånn som det der, med påmontert vindu og solavskjerming og så videre. Når de er heist på plass og man har skrudd det her på plass med braketter til bygget, så bløses det inn blåseisolasjon innenfor vinds- og dampsperra der på de byggene, på de fasadene. I bygget her så har vi da betongtrapper som har stålbæring. Vi har innvendig trappa i tre som blir skrudd fast i dekka og i bygget. Vi har en ståltrapp i det barnehagen der som går ned til kjelleren og den blir skrudd fast. Så veldig mye her så bruker vi skrudde komponenter og det skal være mulig å demontere det. Vi har en brannvegg i den barnehagen der som er i betong. Og det er også prefabrikerte elementer som er rett og slett stablet oppå hverandre med à la Lego-løsning til å klikke dem ihop der. Som man kan se her så har vi brukt den BIM-modellen veldig aktiv, og der er også veldig mye informasjon om, i den på hvordan man monterer ting. Altså til og med skruene er modellert inn her, og man har beskrivelse på hvordan det er satt sammen. Det gjør at det skal være mulig å reversere prosessen, og kunne bruke BIM-modellen for å kunne demontere bygget. De fleste elementene i modellen har en unik ID og har navn på komponentene. Vi har også, som jeg nevnte, monteringsdetaljene igjen i modellen. Alle ulike forbindelsene er identifisert med ulike lag. Når det gjelder ting som har da kortere levetid enn bygget, sånn som for eksempel vindu, så er de skrudd og montert i bygget sånn som det er på vanlige bygg, og er mulig å demontere og skifte ut. Annen ting er systemhimlinger som vi har, det skal være enkelt å bytte ut og demontere. Når det gjelder skolen vår, så er det et bilde av skolen med da en flerbrukshallen, idrettshallen under her. På skolen så har vi valgt å gjøre det litt annerledes. Det er et bygg hvor vi bruker stålbæring og hulldekker i betong. Det er på grunn av krav og ønske om fleksibilitet og størrelse på rommene, klasserom og sånt undervisningsrom i det bygget. Men det blir samme type fasade som på de andre byggene. Som vi kan se her så på BIM-modellen så har vi skrudde forbindelsene er vist her på stålet og prefabrikerte hulldekkeelementene ligger her. Her er bildet fra ute i tomta hvor man tydelig ser at vi har skrudde forbindelser på stålet her. Selvfølgelig stålet helt nederst til dekket, der er sveisa fast, men resten er stort sett skrudd. Vi ser også at vi har en unik ID på hvert eneste hulldekke, for eksempel her. Hulldekket har man jo erfaring med nå etter hvert fra regjeringskvartalet, hvor Veidekke reiv og tok ut de hulldekkene som er gjenbrukt rundt omkring i andre bygg her, så det er mulig å hente ut igjen etterpå. Når det gjelder de prefabrikerte veggene, så blir det jo likens på den skolen som har hulldekka i betong, som det er på de andre byggene. Veggen kommer ferdig og heises opp og monteres på braketter som skrus fast. Og så har vi det bo- og behandlingssenteret som også skal bygges her. Det blir også et bygg med utstrakt bruk av heltre. Mye de samme løsningene. Vi har også her BIM-modell med alle komponenter og materialene har en ID. Vi har en egen heltremodell hvor alle braketter og skruer er målsatt på bygget. Vi har de prefabrikerte fasadene som skrus fast til råbygget. I det bo- og behandlingssenteret så har vi jo et baderom inne på hver enkelt beboerrom. Og de leveres som prefabrikerte badekabiner som løftes inn. I prinsippet så er det ingen problem å løfte ut en badekabin etterpå og rehabilitere badet innvendig hvis det trengs og bruke det på et nytt bygg.
Men vi har også innvendig trappa i det bygget der, som er massivt, og de er skrudd fast. Alt konstruktivt stål som vi bruker der, er også skrudd med boltmutter. Og så hadde jeg tenkt å si litt om gjenbruk av hulldekket fra regjeringskvartalet. På det prosjektet her så hadde vi lyst til å prøve å få til å gjenbruke hulldekket fra regjeringskvartalet. Så vi var hentet 3 stykk 10 meters lange hulldekker. Og så hentet vi rundt 100 løpemeter med hulldekker som vi fikk kuttet opp i 3 meters lengde. Som er det som er på bildet nederst til høyre. De 3 lange hulldekkene på 10 meter, de hadde vi tenkt å bruke i skolen, hvor vi da har hulldekker der, for å få gjenbrukt dem direkte som hulldekker. Så der, når man demonterte de hulldekkene fra regjeringskvartalet, så tok man av påstøpen og gjorde dem klar til at vi kunne gjenbruke dem her. Dessverre så gikk det jo en god stund ifra vi hentet de hulldekkene ut fra regjeringskvartalet, til vi nå driver og monterer hulldekkene. Og i løpet av den perioden så har vi jo hatt de lagret på tomta her, de hulldekkene. Og de har dessverre vært nødt til å bli flyttet på 2 eller 3 ganger. Og da har man opplevd at man hadde noen utfordringer der. Så som du kan se for dem som har et godt øye, så på det bildet til venstre der, så ser du at det øverste hulldekket er knekt. Og man ser også at hulldekket nummer 2 har fått seg en knekk på enden der. Og da ble det til at da lot vi være å bygge dem i bygget. Det grunnen til at de er knokket der, det er at man har løftet dem litt feil når man har flyttet dem, og de har ligget lagret litt for dårlig, fundamentert og bygd opp klosser under når man lagret dem. Så dermed så har de da knekt 2 av 3 hulldekker der. Så de 3 hulldekkene der, de har nok en, jeg vil si, vi har brukt rundt 250 000 på å få dem hit, som vi dessverre ikke får realisert der. Vi håper at vi skal kunne kutte dem opp og så bruke dem litt sånn som vi skal gjøre med de andre hulldekkene der. De andre hulldekkene som vi har kuttet ned til 3 meters lengde, de skal vi bruke som tribune langs den fotballbanen som skal bygges utendørs der. Så dem får vi gjenbrukt. Men som sagt, direkte gjenbruk av de lange hulldekkene har vi dessverre ikke klart her. Så det er litt som du sier, det er en fuck-ups-læring av Stein. Der har vi noe å lære her og vise bort. Det var det jeg hadde tenkt å si om demonterbarhet på Oksenøya. Kan vel kanskje tilføye at vi fikk i går fikk vi siste tilbakemelding fra Grønn Byggallianse på designsertifikatet på det siste bygget her. De 2 forrige byggene har vi fått tilbakemelding på, og vi har svart opp alle spørsmålene de hadde. Så nå er det like før vi har designsertifikat BEAM Outstanding på plass. Ja, gratulerer med BREEAM Outstanding-sertifikat, Nils. Det er bra. Det er vel ikke mange av de byggene i Norge enda. Det vel, kan vi telles på omtrent på ei hånd. Takk til dere, og takk til Veidekke.